Da EA annonserte remaken av Dead Space, var det veldig mange som stussa litt. Hvorfor blir dette lagd på nytt? Det originalen ser helt fin ut. Det er 16 år gammelt, det er ikke noe nytt det kan gjøre. Og ja, de gjorde jo noe nytt, men det virker mye mer som grafikk framfor alt annet. Det var det veldig mange mente da, og jeg var en av dem, og jeg er fortsatt litt der. Det er ikke like stort hopp som, si, Final Fantasy 7 Remake, der vi gikk fra Shipperen til Arkham Knight. Nei, det er mer da at vi går fra Arkham Asylum til Arkham Knight. Misforstå meg rett, den er bra, den ser bra ut, den spiller bra, høres helt fantastisk ut, men var det her egentlig nødvendig? Sure, om du vil ha et litt penere spill, så ja, da var det vel nødvendig, men jeg synes originalen er helt fin. En annen merkbar endring for de som har spilt originalen, nå har Isaac Clarke fått en stemme. Are you okay? Whoa, what? What the hell are those things? Is that the crew? What the fuck are these things? The ones I saw, some of them were wearing Ishimura uniforms. They're the crew? How the hell can they be the crew? Look at them. Klart det merkes jo at de må ha lagt til dialog, men det er merkelig naturlig. Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I just wish I could talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. Strange. Such a little thing. Da romstasjonen USG Ishimura plutselig mister strømmen, må Zack Hammond og teamet hans fikse den så fort som mulig. Isaac Clarke ser etter kjæresten sin Nicole, som jobber som lege ombord på stasjonen. Årsaken til strømbruddet er noe ut av deres verste mareritt. Hele skipet har blitt overtatt av necromorphs, groteske humanoide vesener med kun én ting i tankene. Drep alle ombord. Spillet er delt opp i flere kapitler. I hvert kapittel er det en ny del av skipet å utforske, nye typer monstre å drepe, med det endelige målet å komme seg ut, og om mulig reversere mutasjonen som skjer ombord. Du har også inventar og oppgraderingssystem. Du kan oppgradere våpen du finner ombord på skipet, du kan oppgradere drakter du finner, du kan til og med finne nye drakter ved slutten av hvert level. Tenkte jeg var planen. For hvert monster du dreper, så får du både penger og litt helse. Det ser ut som de er litt mer gjerrige med pengene enn før. Med tanke på at i originalen hadde jeg råd til ny drakt på slutten av hvert level. Nå har jeg knapt råd til ammo. På veien kan du plukke opp diverse hologrammer og audiologer for å male et litt tydeligere bilde av hva som har skjedd. Og skuespillet i disse loggene er bare mesterlige. It didn't die. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith had to shoot its fucking arms and legs off. For God's sake, send help! Ben, what in God's name is happening down there? Precisely that. God's work. Surgical log. Dr. Charles Mercer. Copy to my secure terminal. I convinced Jurgens to show me the video feed from the colony. It's remarkable. The miners, this transformation. They defy death itself. Altså, du kan si hva du vil om remaken, men skuespill og atmosfære og gjennomføring er nydelig. Standard procedure, Miss Daniels. We'll register them in the flight lounge. Hello? Where is everybody? Half the ship must have heard that landing. En annen ting med det spillet her, er det at det liker å lure deg.
Vanligvis når du dør og starter på nytt, så er alt som du forlot det. Ikke her. Den endringen er så liten at du kommer nok ikke til å merke det. Nå er jeg stuck på et sted. Og jeg må gå gjennom et rom for å komme til dit jeg skal. Og det var sent. Jeg var sikkert litt trøtt. Nå er jeg mer irritert enn skremt fordi jeg har vært stuck på et sted så lenge. Uansett. Jeg går gjennom det rommet her 3, 4, 5 ganger fordi jeg har lite ammo og lite helse. Min feil. Jeg tenker ikke over det, men rommet jeg går gjennom endrer seg for hver gang. Fiendene respawner, det er noe jeg ikke liker. Fiendene kan dukke opp uten at du venter det, så jeg ble jo nesten drept. Så nå, om jeg bare kunne kommet meg til andre siden av maskinrommet, hadde det vært supert. Tidligere i videoen nevnte jeg at grafikken i Dead Space var kjempebra, og det er den virkelig. Mengden arbeid, både grafisk og lydmessig, har virkelig betalt seg, for atmosfæren i dette spillet er herlig ekkel. Hvert eneste knirk, sprak og vindpust kommer sammen for å skape en nervepirrende opplevelse ulikt noe jeg har vært borti. Hver gang jeg går inn i et mørkt rom er sansene mine skjerpet, og det er takket være det geniale lyddesignet, der du ikke er helt sikker på om det du ser og hører er ekte, eller en del av hallusinasjonene i spillet. Grafisk er det helt fantastisk. Jo lenger ned i skipet du går, jo mer merkbart blir infiseringen. De bare metallveggene blir mer og mer dekket av hva enn det her, og monstrene blir større, farligere og mer offensive. Da var vi endelig ved veis ende, etter 3 lange måneder. Hvorfor har det tatt så lang tid? Jernteppe og jobb. Generelt en kjemperemake, men det er noen savn, som denne gærningen her. He's here. Nothing to be afraid of. I remaken er hun allerede død. Litt synd, men. Gameplay kan føles litt repeterende, med hvor ofte du stenges inne med monstre og må skyte dem for å fortsette. Og disse Underger strømgreiene kan bare ta seg en bolle. Men alt i alt er dette et kjempebra spill. Med en knall atmosfære, kjempebra skuespill og en veldig spennende story, får dette spillet en 9 av 10. Da er det bare å si tusen takk for at dere så på, god Halloween, og husk, i verdensrommet kan ingen høre deg skrike. Our homecoming will be truly divine. There's still a way out for us. But we don't have much time.